Jeg blir ikke helt klok. Erna Solberg gjentar nå. Handlingsregelen skal gjelde med Høyre i regjering. Er det sant? Jeg respekterer at Høyre er opptatt av handlingsregelen. Det Fremskrittspartiet er opptatt av og enig med Høyre om, er at vi må føre en ansvarlig økonomisk politikk som ikke setter kronekurs og rente i fare, og som trygger arbeidsplasser. Det kommer vi til å bli enige om en eneste gang, særlig fordi det handler om vekstkraften i økonomien. Det handler om vår evne til å skape verdier før vi bruker dem, og da må vi se på hvordan vi forvalter dette. Det som er problemet med hele den debatten er at det blir en skinndebatt. Dilemmaene vi står overfor er at vi har masse etterslep på vedlikehold og på investeringer som vi ikke får tatt. Fordi man med dagens budsjettsystem nærmest skal dekke det inn krone for krone gjennom å kutte i drift. Det er ikke mulig å gjøre, og det er derfor vi må ha et mer langsiktig perspektiv. Men vær du helt sikker, Fremskrittspartiet har ingen ambisjoner om å ha kjøpefest med våre felles oljepenger. Men har du ambisjoner om å følge handlingsregelen? Ja, vi har ambisjoner om å investere det på en sånn måte at det kommer både nåværende og fremtidige generasjoner til gode. Og slik at det ikke setter norsk økonomi i fare. Så har jeg lyst til å si Fremskrittspartiets med Fremskrittspartiets alternative budsjett. Skal du følge handlingsregelen? Vær så snill og svar på spørsmålet. Med Fremskrittspartiets budsjett for inneværende år, så er også vi innenfor handlingsregelen. Poenget er ikke det. Poenget er at vi må ta de smarte tingene som både skaper verdier, og som sørger for at vi investerer i fremtiden. Og så merker jo jeg meg da at Erna sier... Nei, Siv Jensen, poenget, du sier poenget er ikke det, men når jeg spør, så er poenget, kommer du til å følge handlingsregelen sammen med Erna Solberg? Nei, vi kommer til å bli enige om en ansvarlig økonomisk politikk. Ja. Vi mener at handlingsregelen alene ikke er svar på det. Svaret ligger i hvordan vi klarer å investere for fremtiden, kutte i unødvendige offentlige utgifter, finne metoder for å gjøre det som kommer flere generasjoner til gode. Vi må ha en runde på det. Nå, vær litt kort, vi må bare avklare det her. KrF villig til å inngå kompromisser når det gjelder handlingsregelen, hvordan penger brukes og 4%? Nei, vi er helt enige med det Høyre sier. Vi er nødt til å følge handlingsregelen. Kan Venstre kompromisse på handlingsregelen? Nei, for oss er det å ha en ansvarlig økonomisk politikk veldig viktig for å forvalte det ansvaret det er å faktisk sitte og ha makt. Du svarer på det. Skal du forhandle med Siv Jensen om handlingsregel? Altså, Høyre kommer ikke til å slippe på handlingsregelen i det hele tatt. Vi kommer til å følge en ansvarlig økonomisk politikk. Og jeg synes dette har vært utrolig avklarende. Det er det klareste jeg har hørt noen gang at alle har sagt. Så dette